I Oslo har det de siste årene dannet seg et stadig større asiatisk festmiljø. Festene er forbeholdt asiater, men også andre som vil ha en smakebit av Østen. Men er dette et festkonsept som ønsker andre nasjonaliteter velkomne enn kun de asiatiske? Jeg startet fordi jeg hadde ikke så mange asiatiske venner. Det er en stille ettermiddag hos Food Republic i toppetasjen på kjøpesenteret Sten og Strøm, før det skal brake løs om noen timer. Tidligere huset disse lokalene den svært populære nattklubben Emil og Samuel. Denne kvelden skal lokalet fylles av velkledde mennesker som har pyntet seg til temafest. En ny aktør har nemlig kommet på banen hos Food Republic, med et nattklubbkonsept litt utenom det vanlige. Mitt navn er Fao Fung Kao. Jeg er grunnlegger av, eller startet Asia Tation klubbkonseptet. Det er nattklubbkonsept som er, hovedtema er Asians eller asiatere. Men selvfølgelig så er det for alle andre som ikke har noe mot å feste med asiatere. Hvis man slipper å dra helt til Asia for å ha den følelsen, men man får det her i Oslo. Fao har rekruttert flere til å hjelpe seg med å promotere nattklubbkonseptet. Blant annet 22 år gamle Kristin. Hun jobber med å skaffe gjester til Asia to Asian arrangementene. Først og fremst asiater, men også andre nasjonaliteter. Hun tror asiaters festkultur skiller seg ut fra nordmennes. Jeg tror det bare er naturlig at du er mye med de du på en måte er fra samme hjemland. Da. At du finner mye til felles. At vi tøyser mye med at asiater gjør sånne og sånne ting. Og de er så lave. Og det er liksom mye sånn, vi tuller mye med det. Og det tror jeg på en måte går mye igjen da, når vi er ute på fester og henger sammen og er veldig, veldig knyttet. Nattklubben har åpnet, og det er duket for Suit & Tie vs. High Heels kveld. Fao mener at mange asiatiske land har en meget spandabel drikkekultur, og han håper at Asia to Asian kan være med å fremme dette. Kommer du, er du hyggelig med meg, så er jeg hyggelig tilbake. I hvert fall for min del. Jeg tenker, ok, gir du meg 1 krone, så gir jeg 10 kroner tilbake. Gir du meg 1 shot, jeg gir deg 10 shots tilbake. Raskt begynner dansegulvet å fylles opp med energiske asiater. Klare til å feste med sine egne. Fao startet Asia to Asian for å bli kjent med flere vietnamesere. Og gjestene vet at festene hans er stedet å dra hvis de skal komme i kontakt med andre asiater. The party here is the best Asian party. I love Asian. Yeah, the most of the people here is Asian. They are very kind and nice. I have fun to party with them, so. Yeah. Jeg synes mange forskjellige folk her, da, men flest asiater. Ja, det er forberedt for asiater via sosiale medier. Men det er ganske mange nordmenn her. Ja. Er det en bra eller dårlig ting? Det er bra. Det er bra. Det blir bare kjedelig hvis det er bare asiater her, ikke sant? Jeg kom ikke hit på asiaterne. Ja. Det var kun en håndfull nordmenn å se på kveldens fest. Fao og Kristin håper at de i fremtiden vil klare å lokke flere norske gjester, i tillegg til andre nasjonaliteter til festene sine. Det er mer kompakt, det er mer samlet. Det er, altså, vi er jo nordmenn i Norge, og hvis vi skulle reise til Asia, da, så skulle vi hatt en fest hvor kun nordmenn reiser. Så hadde det jo blitt det samme. Klokka 1:30 er lokalet smekkfullt. For det meste av asiater. Fao utelukker ikke at navnet Asia to Asian en dag kan byttes ut slik at flere nasjonaliteter våger å feste slik de gjør i Østen. Det er etter hvert på tide å dra hjem. Så gjenstår det bare å se hva slags asiatisk fest som er på menyen neste helg,
kanskje med enda flere ikke-asiatiske gjester til stede.